Prolog til Fresjeborgen. Jeg vil nå snakke litt om Fresjeborgen. Det kan vel sies være rene sorgen at den skal hentes ned fra sitt opprinnelige sted, og ferdig med det, jeg får ikke fred. Nei, med historiens gang tar vi en ny omgang. Borgen lå selvfølgelig på høyden ved Trudvang. Der den tronte så stolt, opp av høyden og holdt, der bak sine murer og vold, og med sin suverene kontroll, la et beskyttende vern over folk over fe, og ikke nok med det. Over alle hus og alle hjem som tilhørte dem, som ved smie og sag og i arbeidets lag, jobba dag etter dag. Eller de som lå ute ved milen. Vi kan ikke legge borgen ved kilen. Da fikk folk ikke fred til å drive med det som de skal, og som er deres kall, og forsørge seg og sine krabater i lag med blodslitets kamerater, i en verden med ufred, sult, slit, savn og pirater. Det snakkes om jernskjegg, langer og grever, men ikke om de som i arbeidskamp strever. Det er de som skal ha vårt Larviks hurra. Det var de som la grunnen og reiste oss fra slummen, til velstand, trygghet og ære. Slik håper vi det alltid vil være. Men hva skal vi si om borgen? Den raste ut, så det var bare sorgen. Men hvor var det den lå? Ja, det blir nok så som så, og det kan du skjenke din tanke på.